Hi. Ja, Livestream blei tilgjengelig i etterkant. Jeg prøver å finne ut hvordan jeg kan endre kamera, for det jo egentlig ikke den som jeg ville bruke. Og hører dere meg riktig? Jeg vet heller ikke om det riktig mikrofon. Men det vet ikke. Okay, jeg ville egentlig bruke den andre kammeren, men nå må jeg bruke den. Det greit. Så, ja, hei. Fint at dere der. Jeg har ikke fått så mange spørsmål, men det kommer jo kanskje flere spørsmål underveis. Jeg vil gjerne begynne med å si noe generelt om eksamen, og så skal det jo egentlig handle om innholdet i eksamen, så spørsmål om det matematiske innholdet. Vi har jo skriftlig eksamen og muntlig eksamen, og det ble litt annerledes i år enn det har vært før. Skriftlig eksamen først, og det var jo egentlig en 3 timers skriftlig skoleeksamen i matematikk til de fleste klassene, og NF har 5 timer sammen med norsk. Og det blir egentlig det samme. Det eneste forskjellen i år at det nå hjemmeeksamen. Men det blir fortsatt 3 timer og 5 timer til to NF. Og det betyr at det begynner klokka 9, og dere må logge dere inn via Viceflow på forhånd. Og så vil dere få eksamensoppgaven der, og så besvarer dere det på datamaskinen, og så må dere levere den før klokka 12, så før disse 3 timene har gått ut. Og alt det tekniske, hvis dere har spørsmål om det tekniske, det kan jeg ikke svare på. Da må dere stille spørsmål til eksamenskontoret, og de har full peiling på det. Og det andre muntlig eksamen. Og det jo også litt annerledes i år, for det skulle jo handle om det tverrfaglige prosjektet som dere har i praksis. Kanskje kan jeg velge det her? Nei. Om det tverrfaglige prosjektet som dere skal ha. Og jeg flytter det hit. Da kan jeg se bedre i kamera. Så om det tverrfaglige prosjektet som dere skal ha, men dere hadde jo ikke fullført praksis. Likevel har vi og ledelsen bestemt at det skal være så likt som mulig den opprinnelige eksamen. Og det betyr at de som har begynt et tverrfaglig prosjekt, og det betyr ikke nødvendigvis at dere må ha begynt det med barna. Det nok hvis dere har begynt å planlegge og hadde noen tanker om hva dere vil gjøre på prosjektet, så kan dere presentere det på muntlig eksamen. Og så vil det, så det vil være først en presentasjon, og så vil det være en samtale rundt det etterpå. Og i den presentasjonen skal dere presentere hva prosjektet handler om, og hvordan man kunne ha knyttet det prosjektet mot språk og matematikk. Og så vil det være en samtale om de temaene som kom opp i prosjektet etterpå. Og alle som
ikke kan præsentere noget om et projekt, fordi dere har ikke gjort et projekt, og heller ikke begyndt et projekt. Det findes en alternativopgave, som ligger ud på It's Learning, til hovedmodel og deltid vil det lægge ud snart. På de andre linjerne ligger det ud allerede. Der skal dere tage udgangspunkt i en hverdagssituation, som dere selv vælger, og præsentere, hvordan dere kunne have jobbet med språk og matematik i den hverdagssituation, og så bliver det samtale om det etterpå. Ja, det er det praktiske, og jeg tror, jeg kan ikke se så mye mere om det praktiske, men kanskje kommer der spørgsmål om det etterpå. Så vil jeg nå snakke om indholdet, og jeg har som sagt endnu ikke fået så mange spørgsmål. Nå kommer spørgsmål, må vi levere noe skriftlig med tanke på muntlig eksamen? Ja, dere skal levere en skisse på forhånd, og den vil faktisk ikke telle ind i karakteren, men hensigten med den er, at sensorerne kan forberede sig ved lidt på forhånd, hvad dere vil præsentere, og kan da tænke på forhånd på spørgsmål, som man kan knytte til det tema, som dere har valgt. Og dere får besked fra eksamenskontoret, når og hvordan det skal leveres. Men det er bare en skisse, det er en halv side med noen ord. I tidligere år kunne det have været bare en uddrag af praksisrapporten. Det er jo noe annerledes. Jeg vet ikke hvor mye dere vil skrive i praksisrapporten om det tverrfaglige projektet. Men det er i alle fall ikke en fullstendig presentation eller noe sånt. Det er bare noen få ord som beskriver den hverdagssituationen eller det projektet. Hvordan er det med de, som har krav på mer tid? Ja, det finnes sikkert en ordning på det, men det må dere spørre eksamenskontoret, det har jeg ikke peiling på. De, som har krav på mer tid, vil selvfølgelig ha for oss mer tid nå. Det er jeg ganske sikker på, men hvordan det gjøres, det vet jeg ikke. Ok, da går vi til innholdet, og jeg håber at alle har begynt å lese, og da er det jo lurt å se, det er jo matematikkens kjerne som er hovedpensum, og så da er det lurt å se på det og gå gjennom de kapitlene som er der, for jeg får ofte spørsmålet, hva er viktigst, eller er noe mer relevant en andre ting, og det er selvfølgelig alt er relevant, men vi kan jo gå en fort gjennomgang gjennom alle kapitler, så det første er jo mer sånn introduksjon, så det er jo ganske bra at dere vet hva er matematikk egentlig, hva handler matematikk om, hva er det spesielle med barnehagematematikk, det at det skal være utforskende, for eksempel at barn skal samle erfaringer og sånn, og at det er det finnes disse tre arena med lek, hverdag og tilrettelagte aktiviteter. Eksamen ville, og der ser dere når dere ser på gamle eksamensoppgaver også, kreve at dere planlegger noe, skriver om enten en tilrettelagt aktivitet som dere da planlegger, eller at dere skriver om hvordan dere kan jobbe med matematik i hverdagen eller sånn. Så det er relevant at det finnes disse ulike arenaene der man kan jobbe med matematik. Så har vi det kapitlet om struktur, og det er jo noe mer generell. Da har vi i den nye utgaven for eksempel det avsnittet om problemløsning. Det er jo ganske spennende. Kreativitet, alle disse mer overordnede ting. Og så kommer den faglige strukturen, og når jeg leser deres skriftlige indleveringer, da har jeg noen gang inntrykket at noen har ikke lest lengre enn til side 82. For
Der Abschnitt om matematikkens faglige struktur, det jo en oppramsing av all innhold. Da ser dere i alle fall hva som viktigst. Men det ikke nok å lese bare den oppramsingen. Dere må gå også inn i de detaljene som kommer i kapitlene etterpå. Og da har vi mengdelære. Og jeg fortsetter ikke at dere kan i detalj beskrive noe som ekvivalensrelasjoner og ordningsrelasjoner og alt den tunge teorien. Men jeg forutsetter at dere for eksempel vet forskjellen på klassifisering og ordning. At det finnes disse to måtene å sortere på, for det spiller en rolle i barnehage, og det er jo det som barn skal gjøre erfaringer med. Så har vi det kapittel om begrepsutvikling, og det er også ganske grunnleggende, for begrepper har vi i alle de kapitlene som kommer etterpå. Og det er faktisk det første spørsmålet som jeg vil gå inn i mer detalj med, hva er det spesielle med matematiske begrepper. Og så har vi de kapitlene om rom, så dere må ha kunnskap om romforståelse, hvordan romforståelse utvikler seg, tallforståelse, hvordan talforståelse utvikler seg. Jeg forutsetter ikke at dere har i detalj kunnskap om Peano-aksiomene, for eksempel. Men at dere har peiling på hva er egentlig tal, hva er kardinaltal, hva er forskjell på kardinaltal og ordinaltal. Så har jeg fått et spørsmål om parkobling, så da vil jeg også si noe mer om det snart. Telling, telleprinsipper, er viktig at talsystem og regning er ikke så viktig i barnehage. Så har vi form, at barn gjør erfaringer med former. Det er selvfølgelig viktig. Mønstre, hva er et mønster? Matematikken er jo vitenskapen om mønstre, så det er noe grunnleggende. Og så har vi størrelse, og da er det viktig at dere vet forskjellen på grov sammenligning, direkte og indirekte sammenligning. Hva er måling egentlig, og forskjell på vilkårlige og standardiserte enheter. Og litt på hva slags ulike typer størrelser det finnes. Så det var sånn snart gjennomgang gjennom hele. Så nå skal jeg snakke litt mer om begrepp. Det er jo begrepstrekanten, den epistemologiske trekanten. Og det er faktisk viktig å ha kunnskap om. Å kunne forklare hva et begrepp er. At et begrepp er ikke bare ordet, men også alle tanker som vi har om det, det innholdet som vi legger i begreppet. Og at barn utvikler begrepper gjennom erfaringer som de gjør i hverdagen. Så spesielt matematiske begrepper, de er jo abstrakte. Så det er jo mye lettere å lære seg et begrepp som kopp, for eksempel. For det kan jeg ta på, det kan jeg drikke av, det bruker jeg i hverdagen. Og jo oftere jeg bruker det, så mer erfaringer gjør jeg med kopper, og hva det er, og hvordan en kopp fungerer, og hva det brukes til, og sånn. Men det er annerledes med matematiske begrepper, for matematiske begrepper er abstrakte. Femtallet kan jeg ikke ta på. Det ser jeg heller ikke. Jeg ser vel talsymbolet fem, men talsymbolet tilhører her, det er et begrepsuttrykk, det er en måte å jeg kommunisere om tal på når jeg bruker talsymboler. Det er ikke selve tallet, og det er også en feil som jeg ofte leser på eksamen, at dere skriver om tal og mener egentlig talsymboler. Jeg tror det er viktig å skille mellom talsymboler og selve begrepet tal, for i tall ligger mye mer enn bare selve symbolet. Symbolet er bare et uttrykk, et begrepsuttrykk. Så til selve talbegrepet fem tilhører jo alle våre tanker om hva fem betyr, hvordan fem brukes. Og det brukes jo på mange
ulike måter. Da kommer inn disse ulike talaspektene på buss nummer 5, hus nummer 5. Min telefonnummer kan begynne med 5 eller slutte på 5. Og det er jo alt ulike betydninger som 5 har. Altså femte plass på en konkurranse, for eksempel. Og så er kanskje det viktigste er det med at 5 representerer 5 stykker. Så det er jo forskjell på kardinaltall og ordinaltall. Hvis det handler om et antall ting, da er det kardinaltall. Og hvis det handler om plass i en rekkefølge, da er det ordinaltall. Og det spesielle med tallforståelse er at vi ofte representerer tall som rekkefølge. Når vi bruker telleramsen for eksempel, da er det 1, 2, 3, 4, 5, 6. Da er det klart at noe som man skal vite om 5, er jo at den kommer etter 4 og foran 6. Så mellom 4 og 6 er det 5. Men det handler jo om rekkefølge. Og det er helt mulig å ha forstått det, hvilken plass 5 har i telleramsen, uten å ha forstått hva 5 egentlig, hva slags tall 5 representerer. Og her kommer det inn med parkobling. For det er nemlig det hvordan vi definerer antall. Vi kan nemlig definere antall, eller sjekke antall, kontrollere antall, før vi har lært oss noen tall i det hele tatt. Så vi kan jo sammenligne mengder og finne ut om det er like mange, uten at vi vet hvor mange det egentlig er. Og det skjer for eksempel i barnehagen hver dag, når man dekker bordet for eksempel. Det er jo det eksempel som de fleste bruker. Vi har en stol til hvert barn, vi har en kopp til hvert barn, vi har en fat til hvert barn. Og da vet vi at det er like mange stoler som barn, og like mange kopper som barn, og like mange fat som barn. Og det vet vi, fordi det er sånn en til en korrespondanse. Hvert barn får en stol, og det er ikke stoler igjen, og det er ikke barn igjen. Så hvis det hadde vært barn igjen, så ville det jo noen barn må stå. Og det er jo dumt. Selvfølgelig er det ofte stoler igjen, for det er jo ikke alle barn til stede, for eksempel. Eller sånn. Men man setter kanskje rundt bordet bare så mange stoler som vi trenger i dag. Og da kan vi gjøre med sånn parkobling, en til en korrespondanse, hvert barn tar en stol og setter den rundt bordet, og så har vi like mange stoler som barn. Og hvert barn har sin stol. Og så kunne de jo bytte plasser, og det hadde vært fortsatt like mange. Så parkobling, selv om det heter en til en korrespondanse, er det jo ikke sånn fast tilordning at hvert barn har akkurat sin stol med sitt navn på. Men likevel er det hvert barn har en stol, og derfor er det like mange barn som stoler. Og slik definerer vi kardinalitet. Så mengden av stoler rundt bordet og mengden av barn som skal spise, de har samme kardinalitet. Så antallet er det samme. Det er like mange barn som stoler. Og det kan vi si, selv om vi ikke vet hvor mange barn det egentlig er. Men slik defineres tall faktisk at vi da etter hvert så ja, vi ser, ja, denne mengden har like mange elementer som den, og så finnes det andre mengder som har også like mange elementer. Kopper på bordet, fat på bordet for eksempel. Og så kan vi enda flere mengder. Hvert barn har sitt kjæledyr, og hvert barn har sin lue, og hvert barn har sin jakke, og sånn. Og da alle disse mengder har like mange elementer, så de har alle samme kardinalitet,
oder vor denne der Anteile vor et Namen. So for example 5. Kann der også være parakobling, da at barn kobler et barn til en stol, hvert barn til sin egen stol, ja, akkurat. Det parakobling. Så jeg hører jo ofte sånne misforståelser, at det handler om fysiske par, par sokker, par sko. Det handler parakobling ikke om, faktisk. Og det kanskje dumt å nevne det i det hele tatt. For... Så det glem det. Så barn og lye, barn og sko og stol, barn og kopp, det parakobling. Og så det også kopp og fat, for eksempel, så det trenger ikke barn være involvert i det, selvfølgelig. Men når det gjelder sko, for eksempel, så har jo hvert barn 2 sko. Så det jo ikke like mange sko som barn. Det jo dobbelt så mange sko som barn. Så det faktisk ikke parkobling. Men nå det jo med sko, slik at høyre sko og venstre sko ikke like. Så det vil jo ikke passe å ta høyre sko på venstre fot. Det ville barnet kanskje gjøre, men så finner de ut at det passer jo ikke riktig, og det ikke bekvem å gå slik. Og det jo også noe som de må lære seg, så det jo en parkobling mellom barns høyre fot og høyre sko, og venstre fot og venstre sko, så det jo like mange høyre føtter som det høyre sko. Så da det også parkobling mellom fot og sko. Og så det generelt, hvis du har en barnegruppe og alle barna har sine egne sko, så det jo like mange føtter som sko, eller med hånd i håndske. Det jo like mange hånd som det hansker. Eller med hansker det jo for eksempel like mange fingre på hånda som fingre på hansker. Og derfor passer det som hånd i hansker. Fordi det like mange fingre. Hvis hansken hadde bare 4, så ville det være vanskelig å få det inn, og hvis jeg hadde bare 4, så ville det være en som unødvendig, egentlig. Ja, så det parkobling. Jeg vet ikke om det flere spørsmål om det. Jeg bruker jo ofte det eksempelet med henne. At jeg kan koble mine fingre mot hverandre, og derfor vet jeg at høyre hånd og venstre hånd har like mange fingre, for jeg kan koble den sammen slik. Men da vet jeg ikke, så jeg vet jo at det 5, og der skal barnen også lære seg etter hvert at det 5 fingre. Men jeg kan sjekke at det like mange uten at jeg vet hvor mange det Og så vil jeg jo, så hvordan finner jeg ut at det 5? Og da skjer jo den kobling mellom kardinaltall og ordinaltall, eller mellom parkobling og telleramsen. For i telleramsen, da har jeg en fast rekkefølge. Da vet jeg at det først 1, og så 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Og barn må lære seg etter hvert at det blir 1 til når jeg går til neste tallet. Så jeg begynner med et tallet og må finne alle mengder som har også bare 1 av. Og det det grunnleggende, men det det vanskelige, for det jo, da trenger man jo egentlig ikke å telle. Tenker at når barnet lærer å telle, det viktig. For at de kan skjønne mening med det akkurat. Hvordan kan vi dere en til en korrespondanse? Men det jo det som jeg nettopp har forklart med en til en korrespondanse. At det en til hver. Så en på en til en korrespondanse og parkobling, det det samme. Ja.
Men så spiller jo parkobling spiller altså en rolle for å definere kardinalitet, for å definere hvor mange er det i en mengde. Det gjør jeg via parkobling, via en-til-en korrespondanse, en stol til hver barn, så vet jeg at det er like mange stoler som barn, at de to mengder av barn og mengder av stoler har samme kardinalitet. Men så spiller parkobling også en rolle når jeg teller. For da har jeg faktisk en mengde av talord, 1, 2, 3, 4, 5, og så parkobler jeg talord til objekter i en mengde. Når jeg vil finne ut hvor mange barn er det egentlig, så teller jeg 1, 2, 3, 4, 5 hvert barn for sitt talord. Og det er parkoblingsprinsippet. Så hvert barn skal bare få et talord. Så jeg kan ikke hoppe over et barn. Og jeg skal heller ikke telle et barn to ganger. Så hvert barn får akkurat et talord. Det er parkoblingsprinsippet. Men så har jeg jo mange flere talord til rådighet. Men når hvert barn har fått sitt talord, så lander jeg på et talord til det siste talordet som jeg nevner. Og det angir faktisk kardinaliteten. Det er kardinalitetsprinsippet at det siste talordet som jeg nevner, de resten 6, 7, 8, 9, de trenger jeg ikke når det er bare 5 stykker. Så det er det kardinaltalprinsippet. Det siste talordet som jeg nevner, det angir hvor mange det er. Det angir kardinaliteten, men det fungerer selvfølgelig bare hvis jeg bruker telleramsen i riktig rekkefølge. Det er prinsippet om stabil ordning. Og så, men, og det er også et problem som barna noen ganger har. Det spiller selvfølgelig ikke en rolle hvilket barn får hvilket talord. Om jeg teller 1, 2, 3, 4, 5, eller 1, 2, 3, 4, 5 i motsatt rekkefølge, eller hopper 1, 2, 3, 4, 5, det spiller ikke noen rolle. Det er samme antallet hver gang hvis hver barn får akkurat et talord. Det spiller ikke en rolle hvilket barn får hvilket talord. Så lenge hvert barn får akkurat et talord. Så det er prinsippet om irrelevant ordning. Så elementene i den mengden som jeg teller, der spiller rekkefølge ikke en rolle, men i telleramsen spiller det en rolle. Og da har vi allerede 4 av 5 prinsipper, og det siste prinsippet det er jo mer generelt abstraksjonsprinsippet, som handler om at vi kan faktisk telle alt mulig. Alt som er tellelig, det er selvfølgelig ikke alt er tellelig. Så hvis jeg har for eksempel en flaske med vann, så kan jeg ikke telle hvor mye vann det er. Men jeg kunne for eksempel telle hvor mange kopper jeg kan fylle med det vannet i flasken. Og da ser dere at tall og måling henger jo sammen. For da måler jeg nemlig hvor mye vann det er i å telle hvor mange enheter jeg kan bruke, eller i hvor mange enheter kan jeg dele den størrelsen som jeg skal måle, kan jeg dele inn. Og det er akkurat det hva måling handler om, at jeg bruker en enhet, i det tilfellet er det kopp, enheten, og jeg deler opp den størrelsen som jeg har, vannet, på de enhetene som jeg har, og teller hvor mange det er. Og da har jeg målt at den mengden vann, volumet, det vannet som jeg hadde, var 5 kopper. Og det samme gjør jeg med alle typer størrelser. Så når det er en lengde, kan jeg for eksempel bruke... Så hvis jeg vil for eksempel måle hvor lang bokryggen, så kan jeg bruke tommelen og telle hvor ofte passer den inn i hele lengden. Så jeg teller enheter for
och måla. Så måling hänger samman med tal och telling. Men för jag gör det och måler hur länge det är, kan ju barn göra erfaringar med störrelse också. Vi har bara sammanligna. Så jag kan ju ta en annan bok för exempel och sammanligna. Och där kan jag sammanligna direkt och se att den matematikens kärna är faktiskt längre än den programmering med logo. Ja. Och där är det också det samma som metall. Så vi kan sammanligna kardinalitet med att parkoppla mängder. Och vi kan sammanligna längder med att bara lägga det vid sidan av varandra och checka vad som är längst. Och det går med alla störrelser. Så jag kan ju sammanligna volym. Men där är det vanskeligt. Och där spelar jag det experimentet från Piaget in. Hvis jag bara har två forskjellige flaskor för exempel och sammanligna dem, så är det vanskeligt att se hur är det mer vann. För den ena kan ju vara bredare och högre och den andra är kanske tynnare. Och i den tynnare vill ju samma mängden vann ha ett större höjde än i den som är bredare. Så där må jag egentligen, där funkar det faktiskt inte att bara ställa det vid sidan av andra och sammanligna. Där må jag faktiskt ösa det vannet från den ena flaskan i den andra. Och hvis jag där ser att den fyller bägge, där vill det vara lika med vann. Och så kan jag ösa det tillbaka. Och det sån viktig poäng med reversibilitet som Piaget säger. Sån relation som jag brukar för att sammanligna, sån ekvivalensrelation, den må vara, jag må kunna göra det i bägge riktningar fram och tillbaka, och det har ju nog med symmetri att göra. Kan du ge ett exempel på vad slags spörsmål som kan komma i den nya muntliga examen? Och hur mycket de önskar att ska utdypa så vidare. Så, ja, de styr ju lite själv om vilka tema det ska handla med den presentationen som de har. Så de ska ju presentera först ett projekt eller en vardagssituation. Och där vill de ju snacka om, för exempel att dere vill jobba med rumförståelse eller att dere vill jobba med talförståelse eller att dere vill jobba med former eller måling. Och nu har vi nämnt nästan alla tema som finns. Och så vill vi ju utdypa det. Så visst det är vanskeligt att se konkret vilka spörsmål vi vill ställa, för det kommer ju väldigt an på vad det handlar om, vad det representerar. Men visst det är för exempel ett projekt som handlar om rumförståelse, så vill dere ju ha snackat lite om rumförståelse och så vill jag ställa spörsmål som utdypar det. Där kan jag spöra om någon konkret begrepp. Jag kan spöra om utveckling av rumförståelse. För exempel, visst det var småbarn och dere hade en hinderlöpe. Så kan jag ju spöra vilka erfaringar gör barn på den hinderlöpen, och där snackar dere kanske om perception och så kan jag spöra, ja, varför är perception viktig i matematiken, vad har det egentligen med matematik att göra? Så kan dere komma in i den utveckling av rumförståelse, att rumlig handling är ju förutsett, är ju den första steget. Så det är ju fysiska erfaringar som barn må göra med rummet. Och där kommer ju här begreppstrekanten in. Det är ju här fysiska erfaringar med rummet som är grundlaget för att utveckla sådana abstrakta
begreper som rumlige sammenhenger. Og så må dere jo sette ord på det som barnet gjør, for at det blir begrepp for bare erfaring, er jo enda ikke begrepet, det er jo alle tre sider sammen. Så dere setter ord på det som barnet gjør, bruker rombegrepet i språket, så det er jo, og det neste steget i den utviklingen er jo romlig språk, og knytte de praktiske erfaringene i romlig handling med, sammen med de ordene som dere bruker med romlig språk. Og så er det det siste, og det er jo egentlig ganske fint at det samsvarer faktisk med den trekanten, så hvis man kan den, så kan man egentlig ganske mye allerede. Det neste er jo romlig tenkning. Det er jo det å abstrahere det, at man kan også snakke om romlige sammenhenger, ikke bare i den situasjonen når man gjør det, men også i bare tenkte situasjoner. At barnet, hvis den har forstått hva et rombegrep egentlig betyr, ut fra de konkrete handlingsmessige erfaringer som barnet har gjort, så kan barnet jo snakke om handlinger som den vil gjøre i fremtiden, for eksempel. At jeg skal besøke bestemor, og da må vi gå dit og ja, langs veien, og så må vi svinge til høyre, og så videre. Da kan man koble med forklaring og argumentasjon også her. Ja, så den samtalen som vi har ville jo først og fremst handle om det tema som dere har valgt, og utdype det mer. Og som jeg i alle fall har sagt, mine klasser ville jeg, så det er lov at vi stiller også spørsmål som går ut over det tema som dere har valgt, men jeg pleier å gjøre det bare i to tilfeller. Hvis jeg skjønner at den kandidaten har veldig god peiling på det valgte tema, så kan jeg også stille spørsmål som går litt utover det. Men det ville ofte være spørsmål som henger likevel sammen. Så hvis kandidaten for eksempel har en veldig god presentasjon om romforståelse, og vi hadde en god samtale om det, og jeg skjønner at kandidaten har veldig god peiling på romforståelse, da kan jeg for eksempel spørre ned om hvilken betydning har romforståelse for andre deler av matematikken, talforståelse for eksempel. Hvorfor er romforståelse også viktig når man skal utvikle talforståelse? Så når jeg sikter på en A, da vil jeg også stille spørsmål som går litt utover det, for å få en A må man jo ha ikke bare dyp kompetanse innen et tema, men en bred kompetanse. Og den andre situasjonen, da jeg ville stille spørsmål som kanskje handler litt om andre ting, er hvis jeg skjønner at den kandidaten har egentlig ikke skjønt det som kandidaten snakker om, det tema. Da vil jeg stille spørsmål som handler mer om de grunnleggende tingene for å finne ut om kandidaten overhovedet har skjønt noe om de grunnleggende tingene som alle må ha kunnskap om er på plass. Og det er jo, og det handler det også litt om det tema, for det finnes jo sånne grunnleggende ting ved begrepstrekanten for eksempel, som spiller en rolle i alle tema. Ja, er det flere spørsmål? Nå er det jo allerede 40 minutter som vi hadde den, så det er jo nesten en skoletime som vi har brukt. Ja, bare hyggelig. Så hvis det ikke kommer flere spørsmål, så avslutter vi det. Og jeg sier lykke til med forberedelsen, med læring til eksamen, og så med eksamen. Og hvis dere har spørsmål underveis, så det er jo kanskje slik at enda ikke alle har begynt å lese, men jeg håper at alle har begynt å lese.
For det skriftlige eksamen, det jo ikke så lang tid til skriftlig eksamen egentlig. Så hvis det kommer flere spørsmål underveis, så kan dere ja, bruke Padlet eller sende en melding. Og da er det sikkert lurt å sende melding først til den læreren som dere har i matematikk. Og så kan vi jo alle svare på det. Og vi er alle åpne for å svare på det. Så det er jo ikke noen av oss matematikklærere som sier nei, det må du finne ut selv. Så vi gleder oss egentlig hvis dere stiller spørsmål, for det viser jo interesse. Ok, det sier jeg. Takk for meg. Ha det godt.